President. Samfunnet og arbeidslivet taper på regjeringens polarisering av debatten om bruk av digitale læremidler i skolen. Det har vi ikke råd til. Regjeringen med kunnskapsministeren og statsministeren i spissen burde tenke gjennom hvordan de omtaler digitale læremidler og hvordan lærerne bruker de i skolen. Stoltenberg II-regjeringen la frem en digitaliseringsstrategi, og Solberg-regjeringen fulgte opp med flere. Det har vært en plan for digitalisering av Norge og av skolen gjennom de siste fire regjeringsperiodene. Og det har norsk skole og arbeidsliv vært godt tjent med. Og det har vært bred politisk enighet om det aller meste. Det er ikke annet enn trist når vi har en regjering som hopper på enkle populistiske debatter og feilinformerer befolkningen når de snakker om hodeløs digitalisering. Det er feil, og jeg tør påstå at det er farlig retorikk. Norsk skole skal gi barn like muligheter til å tilegne seg kunnskap og ferdigheter slik at de kan lykkes i fremtidig arbeids- og samfunnsliv. Barn har dessverre, ulike forutsetninger. Det er skolens viktigste oppgave å utjevne sosiale forskjeller, slik at ungdommene våre kan fullføre og bestå videregående opplæring, og gå ut i arbeid eller videre studier, godt skodd for å klare seg og bidra i samfunnet. Den feilinformasjonen regjeringen nå holder på med rundt hodeløs digitalisering, og lærere og skolelederes manglende fornuft i bruken av digitale læremidler i skolen, bidrar til større forskjeller. Denne regjeringens tillit til fagfolk er forsvinnende liten, og det på tross av at dere gikk til valg på en tillitsreform. Trøsten er at fagfolks tillit til denne regjeringen også svinner hen. Det er nemlig feil og grunnløs kritikk i regjeringens framstilling av bruken av digitale læremidler i skolen. Høyre har bred støtte i den påstanden. President, skolen er det eneste sted alle barn og unge møtes. Derfor er det så viktig at skolen bidrar til sosial utjevning og like muligheter for alle barn til å tilegne seg kunnskap for fremtiden. Fremtidens arbeidsliv krever digital kunnskap, uansett hva du skal jobbe med. Industrien er automatisert, robotisert og digitalisert. Ingen lærling kan komme ut i bedrift uten digital kunnskap. Det samme gjelder entreprenørbransjen. Det meste av det som før var manuelt lese- og skrivearbeid er digitalt. Det samme er maskiner, verktøy og kjøretøy. Digitale ferdigheter er dermed avgjørende for å fungere. Hjemmetjenesten bruker digitale hjelpemidler, og mangel på ferdigheter kan være alvorlig for pasienten. Det samme gjelder på sykehjem og sykehus. Læreplanene er tydelige på at elevene skal lære å lese på skjerm og på papir, og de skal skrive med penn og på tastatur. Norske klasserom er fylt av dyktige lærere som hver dag jobber for å oppfylle målene i læreplanene. Deres jobb er også til enhver tid å vurdere hvordan hver enkelt elev best kan oppfylle sitt potensial til fulle. Hvilke læremidler som er mest formålstjenlige til bruk i undervisningen, og hvordan skolen kan bidra til å løfte de som trenger litt ekstra hjelp. Jeg mener regjeringen feiler fullstendig når de lytter bare til de som roper høyest, og ikke selv aktivt regulerer egne barns bruk av digitale flater, enten det er PC, telefon, nettbrett eller TV. Jeg er enig med rektoren som i fjor uttalte til NRK at hun tror det er lurt med balansert og regulert bruk av digitale læremidler i skolen, at det bidrar til økt kunnskap og forståelse. Det er den kunnskapen og forståelsen arbeidslivet er avhengig av når de søker kompetanse. Denne regjeringen er glad i å gjenta at vi kommer til å gå tomme for folk før vi går tomme for penger. Vi er ikke uenige i det, og vi har selv regnet oss frem til det. Og nettopp derfor er det så viktig at vi forvalter den viktigste kapitalen vi har, nemlig folka, våre barn og unge, best mulig. President, da må vi ta kunnskapsbaserte debatter om det som er helt avgjørende for å løse fremtidens oppgaver, digitalisering og hvordan den kan bidra til et bedre samfunn for oss alle.